Bent Leikvoll fra Sørum har fått komme tilbake i spillet som innbytternisse for Asbjørn. Jeg må innrømme at det er med litt blandet følelse jeg kommer tilbake nå, altså for fjerde gang. Er det det? Hadde vært litt deilig å på en måte unngå den der fnisingen bak ryggen min og ute blant folk. Nei, når jeg står og venter på bussen, så hender det at det kommer noen frekke ungdommer og spør om jeg skal henge opp et hjerte på tavla. Ikke sant? Hva skjer her, da? Det er kakeboksrugby, men... Kakeboksrugby? Hvilken lag skal jeg være på? Du er med Tom og Lars, og så... Ok, men hva gjør man da? Gabriel! Engelen Gabriel har kommet seg opp fra skjul, og Bent tar til seg engelens budskap. Ok. Gå til bingene og gjør dere klare til låvedans! Det var lykketreff, altså. Pardans, det kan jeg, liksom. Jeg har jo gått på danseskole, vet du, fra jeg var 9 til jeg var 15. Faen, her skal jeg vinne, ass. Her er det god stemning. Yes, lovedans! Men jeg har en god nyhet til. Ok. Asbjørn er nemlig friskmeldt. Hey! Oi, så bra. Ja, han måtte bare bytte batteri på pacemakeren sin. Ah, det er gode nyheter, da. Jeg er veldig takknemlig for å få lov til å komme tilbake så raskt. Jeg måtte bare ta en bitteliten pause for å, hva er det man sier, lade batteriene. Eller jeg måtte ikke lade, jeg måtte bytte batteri. Ettersom det har gått mindre enn 24 timer, og Asbjørn har hatt nissedrakten på hele tiden, så sier reglene faktisk at han har rett til å komme tilbake til bingen. Det betyr, Bent, at du dessverre må reise hjem igjen. Ja vel. Ja, hvis det er regel, så... Skal vi ned og henge opp sånn hjerte på den tavla sånn, eller? Nei, vi trenger ikke den. Det er ikke nødvendig. Greit å slippe den ydmykelsen, i hvert fall. Yes. Ha det, Ben. Vi ses på dans. Ja. Seriøst, herre på min kjøn! Nei. Ikke tenn på skjegget, for nisseskjegg, det brenner helt jævlig. Hør på Steven, han vet hva han snakker om. Når du tenner på deg selv, så tenn på drakta. Ok, jeg tenner på drakten. Du må ikke tenne på nissedrakta. Slapp av, det der kommer til å gå helt fint, fordi drakta er impregnert. Hva er det som skjer her, da? Dans nissedrakt er totalskadet av flammene, og han er derfor ikke i stand til å fortsette spillet. Ja, jeg vet ikke, hva er regelen nå? Er det noe jeg kan bidra med her? Er det noe... Regelen nå er at den deltakeren som sist ble sendt hjem skal få komme tilbake. Nå er det på den igjen, sier. Nei, jeg må jo bare sende en takk til Dan, da, som røyk ut av programmet. Nei, jeg skal ikke tulle når en deltaker går på et så sviende nederlag. Hvem var som var nissepartneren min nå igjen? Nå er det min tur til å tulle og stelle med Stella og understella. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!